Jeg er på vei til Gora bru og jeg startet å gå der ved Folkestadbrua. Nå er jeg her. Og så jeg skal til fram denne veien også. Og så her vil jeg bare kose meg med den flotte, vakre lyden fra elven. Elvevannføring som renner ned med sin bølge og sin lyd. Så vil jeg gå videre. Fantastisk. Veldig rolig. Bare elvevannføringslyd. Ellers er det ingen lyd, bare fugler, små fugler som synger. Og jeg går i mitt gode humør og glede. Oi, fantastisk. Her er det mulighet for å bade her. Her er det strand. Elvestrand. Her, hva heter det? Sandabade. Elve. Jeg ser ikke uten brille, men bare det. Elve. Musling. Eller kanskje jeg kan se etterpå når jeg slutter og så kommer igjen. Fantastisk, nydelig. Åh, deilig. Vakkert. Der er det Maurfjell. Eller Maurhus. Det var veldig varmt i dag. Og jeg klippet litt gress ved pendlerboligen. Og så klippet litt grenere fra unødvendige ugress. Yes. Men ønsker, oi, hva heter det? Stansnipe. Ja, fuglen. Men trolig hørte jeg kanskje lyden, eller mumsingen fra denne fine, flotte fuglen. Nydelig. Oi, her er det noe, kanskje. Hva ser? Jeg vet ikke hva slags. Ja, jeg vil bare følge. Ja. Det er gamle. Gammel hus. Ønsker alle en fin lørdagskveld, mens jeg må kose meg med den turen. Ha det bra!